Velkommen til TK Ballcamp TV igjen. Vi sitter her med en ny deltaker, og hva heter du for noe? Erik Valvik. Hvor er du fra, Erik? Jeg er fra Florø. Fra Florø, ja. Hvor langt er det fra Florø til Bergen? Vi tar båt i ca. 3,5 timer. Du har tatt båt i 3,5 timer for å komme hit? Ja. Fantastisk. Hvor gammel er du? Jeg er 14, blir 15. Blir 15 år. Hvordan er det å være på håndballskolen til Kristian Kjelling over Tveten? Det er ganske kjekt fordi man lærer masse nye ting som man ikke har på treninger. Kan lære litt mer ferdigheter i stedet for bare å spille og skyte og sånt. Så du lærer mye håndballfaglig her på skolen? Ja. Dere var på en utflukt i går. Var ikke det riktig? Hvor var det den? Vi var i Bergen sentrum. Fikk shoppa litt? Ja, det var ikke mest shopping, det var mer mat. Ja, mat. Ja, det er godt å høre. Vi får blant annet besøk i løpet av uka av Mikkel Hansen. Hvordan er han som profil? Han virker ganske god, og han virker ganske en kul stil. Stil er viktig, altså? Stil er viktig. Ja, det er godt. Hva sa du? Han ser bra ut. Ja, det er bra. Er det noen andre her som ser bra ut? Ja, meg. Du ser bra ut. Noen jenter? Ja, det er nok. Jeg har ikke sett noe enda. Akkurat, akkurat. Det er bra. Hvor mye trener du? Jeg trener hver dag. Hvor henter du motivasjon til å trene såpass mye som det du da gjør? Det er gøy, og jeg liker å holde på med det. Kristian og Håvard, hvordan ser du på de som profiler? Jeg ser som gode spillere, og gjør masse bra for landslaget. Skal du på landslaget noen gang? Ja, det tror jeg.